dag alle sammen. I dag det den 21. januar 2022. Det utrolig lite snø til å være på denne her tida her. Det gjør jo fangst av mår noe vanskeligere hvis man da skal gå etter spor. Eller så blir det sånn at man setter opp fellene i måfå. Men det går jo det også. Så jeg får si at nå det fellesjekk igjen. Og så får vi se da om det sitter noe nede der. Kanskje jeg skal flytte noen feller nå. Og jeg veldig spent på den siste fella. Den som jeg satt opp forrige gang. Om det noe der, under noe granbar og greier. Så follow me! Det faen ikke mer snø igjen. Bare noen flekker rundt omkring. Så neste gang skal jeg sette opp en felle her, tenker jeg. Men jeg har ikke noen felle med meg i dag. Så jeg vet at det gikk spor i nærheten her når snøen lå her. Men nå skal vi ned her og se. Det her felle nummer 1. Her har det ikke vært noe liv. Se, det har fortsatt litt honning igjen på kanten der. Så men jeg ser noen kloremerker her også. Jeg gjør det, altså. Så spørsmålet om jeg skal la den henge her, da. Det det da. Neida. Nå vi ved felle 2. Skal vi se. Tampongen ligger der fortsatt. Honning der. Honning på utsida. Her kan jeg ikke... Jeg kan ikke se noen marker oppe på stammen her heller. Og ingenting rundt her. Som dere ser her, nå jeg fortsatt ved felle 2. Hver gang jeg tar på 9-8 i fella, eller tar på fella, så tar jeg alltid på meg noen handsker. For vi mennesker, vi har en del lukt som dyrene reagerer på. Sier de som vet noe om det. Men jeg vet ikke om jeg skal tro på det, men jeg følger i hvert fall det. Så i dag så tar jeg sånne der boller. Og så har jeg honning. Det det jeg fôrer opp med i dag. Enkelt og greit. Jeg har ikke med meg noen abbor og sånn, men det skal jeg legge på minkfellene mine når jeg kommer hjem og skal fôre. Og en annen ting det at jeg har fått meg en revebås. Den jeg ferdig montert. Den står på utsida av utehuset hjemme og hønsehuset. Men jeg skal bære den ned i skauen, så der får vi følge med. Jeg ønsker at dere også følger med på hva som vil skje der. Det blir jævlig spennende. Nå jeg på vei ned til felle 3. Og det utrolig bra terreng rundt her, altså. Det utrolig bra terreng. Så de der 2 siste fellene mine, eller de første, nummer 1 og nummer 2, dem tror jeg skal flytte, altså. For dem har jeg ikke fått noe på. Men som sagt, 1-eren så jeg noen spor, kanskje jeg lar den stå, men 2-eren tror jeg skal flytte lenger inn i skauen. Sånn rett bak meg her. Gammel, fin skau. Og så det i et dalsøkk, da. Så det skal jeg prøve på neste gang. Men se rundt her. Så tett med trær. Dette må... Det her har jeg egentlig litt troen, altså. Nede her. Mens felle 3, det ligger her nede. Jeg har 100 meter til felle 3. Men se her. Det dalsøkk her, altså. Her må den gå. Ja, nå vi ved felle 3.
Jeg har ikke vært noe her. De andre strekene rundt her, det er fra den målen jeg tok tidligere, før snøen la seg. Så han har kjempet godt da. Ser du alle kloremerkene her? Men jeg har fortsatt en del mat og sånne ting her, ser jeg. Så her legger jeg bare litt honning på. Her har vi felle 4. Jeg har fortsatt fisk der inne og litt honning på tuppen. Nå slenger jeg inn en kanelbolle her og litt honning på stammen. Og så går jeg videre igjen. Så tar jeg meg pause. Oppi her, sånn som jeg gjør. Så tar vi en liten prat da. Det er å gjøre alt sammen enkelt. Finne et sted der det er kanskje mulig å parkere bil. Du behøver ikke å gå så langt. Kanskje følge et skispor innover, som er preparert om vinteren selvfølgelig, og så går det derfra inn i skauen. Og tenker du litt over dette her, så blir det mye kulere å gå tur. Altså det er ikke et ork hver gang da, å komme seg ut og gå den runden. Og så er det viktig å sette seg ned, ta noe å drikke, det er det. Og nyte tiden ute er viktig. Så som jeg sier, bruk handsker når du forer opp fellene. Se litt rundt etter spor. Inngangsporten er å gjøre ting veldig enkelt. Og målen, den er vanskelig å ta, altså. Smør deg med tålmodighet fra dag 1. Gjør det samme med fiskinga, da, vet du. Sånn laksefiskere. Den står i uker i elva, og så får kanskje et napp. Så, men det er jo ikke så gærent med målen da. Det er ikke så mange av oss lassaroner som driver med dette her. Så, men jeg merker det i mitt distrikt, jeg i hvert fall føler det, at skogsfuglen er på vei opp igjen, altså antallet der. Rett som der så hører jeg skogsfugl, og jeg ser skogsfugl flyr når jeg kommer. Og det synes jeg er positivt, og det har litt med den måruttaket som jeg og noen andre driver med her oppe. Som dere kanskje vet, så sitter jeg oppe i Romeriksåsen. Her er det innmari mye, det er mye spor altså. Mårspor i snøen, det er det altså. Så den er rundt der, men det er det å lure den da. Det er akkurat det som er moro. Og så, og jeg håper, som jeg sa forrige gang, jeg håper at jeg tar et par stykker der oppe. Men jeg har solbærtoddy, den har jeg. Tusen takk for at du følger med. Og gjerne gå inn på Smygaren og følge med på noe annet som jeg driver inn på der. Så, takk for det. Og så sier vi da, skål, eller Nastravia! Jeg kommer over noen spor innimellom. Så jeg er ikke sikker på hva dette her er for noe. Det er et stort dyr i hvert fall. Som du ser, så er det faen ikke noe småtteri, altså. Det går akkurat til mine fotspor. Se her også. Der er det. Går oppover her. Ja, nå er vi gjennom skauen her. Ser du her? Har jeg gått gjennom skauen der. Og det var her jeg så mårspor sist. Så, og så ser du sporene mine. Fella er da borte. Så får vi da bare runde hjørnet, og så skal vi se om det henger noe der. Det er vel et eller annet som henger der, tror jeg. Ja. Men jeg vet ikke hva. Tror jeg da. Men det ser litt rar ut. Ja, vi får gå bort og se. Det var fella, det var tom. Og
det er ikke noe mer åte igjen på dette greiene her. Her må jeg gjøre noe annet. Her tror jeg tror at jeg må sette den i en kasse på trestammen her, altså. For det er andre dyr, sånn som nøtteskrike, skjær og alt dette her, de tar åta uten å utløse fella. Og du ser den fellemekanismen, den tror jeg er litt for hard, altså. Så men jeg fôrer den opp nå med noen boller og sånn, og så får vi se. Jeg har ikke helt troen på den der her. Jeg må nok sette på, men dyr er det rundt her. Dyr er det er helt sikkert. Men jeg må skjerme åta mi på en bedre måte. Neste gang så må dere følge med, for da skal jeg sette opp en annen type her. Eller lettere sagt, jeg skal sette opp en kasse rundt fella. Men nå har jeg satt på litt kanelboller og litt honning rundt her også. Og så får vi se. Så det er dyr her, og det er mår her. Jeg må bare få gjort det bedre. Nå går jeg og ser etter felle nummer 6, tenker jeg. Og den skal være her borte et eller annet sted. Hvis ikke alt er ramlet ned da. Jeg ser den ikke her nå. Så det har blåst litt de siste dagene. Ganske kraftig vind også faktisk. Så skal ikke se bort ifra det at den har ramlet ned altså. Det skal man ikke. Hvor er fella? Det er sprøtt altså. Hvor er fella mi? Hvor er fella? Hæ? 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 Å, dæven! Du har fått en kraftig fin en, altså. Fy faen, den er svær! Da ble det mål, da. Det er en halvmår. Den satt i fella. Den er nettopp tatt. Så den blør. Den er ble tatt i dag tidlig, tenker jeg. Hvis ikke før. Se hvor fin den er, da. Halvmår. Yeah! Det hjelper. Legger den over kneet. Åh, så fin den er. Fall av! Jeg har en felle til oppi her. Skal vi se om vi tar noe der også. Så målen er rundt her. Du må ikke miste troa. Den er her. Se etter spor. Og vær tålmodig. Nei, jeg er i nærheten av den siste fella. Som jeg pakket inn i stad. Og jeg tror det er det tre der. Det tre der. Vi får gå bort og se. Følge mine spor, jeg. Ja, det er det, vet du. Det er det. Skal bare følge sporene mine her. Jeg tviler på om det er noen mår her. Altså, det må jo da være helt vilt, men det tror jeg ikke. Så her ser alt veldig, ja da. Det er ikke noe her. Men tampongen og alt sammen henger her, ser jeg. Ja da. Den er klar, den. Legg på litt mer honning her, jeg. Den er god. Dette er veldig provisorisk, da. Men sånn er det. Enkel og grei måte å sette opp og felle på.